Setter over til Arne Scheie. Nå skal vi endelig vinne Europa. Nå skal vi ta det på. Ikke en nasjon som vi ikke banker. Rød, hvit og blå. Det er en EM, og i år så blir det bra. For Norge har ikke tenkt å reise tomhet derifra. I tre skomige Nederland, på rotten belgisk gress. Skal Norge vise verden hvor på flå og berg er best. Og dette skuddet fra Ole Gunnar Solskjær kommer til å bli spilt om igjen og om igjen. Tusen ganger. Hele Europa, ja, hele verden. Solskjær skyter i mål. Nå skal vi endelig vinne Europa. Nå skal vi få det på. Ikke en nasjon som vi ikke banker. Rød, hvit og blå. Nå skal vi endelig vinne Europa. Nå skal vi få det på. Ikke en nasjon som vi ikke banker. Rød, hvit og blå. Spania etter dvergeland, en 40 høye menn. Jugoslavia er is i match, det lille som er igjen. Frankrike og England skal få reise hjem i skam. Mens Norge står med truser enkelt inn mot Rotterdam. Norge i finalen, alle vet mot hvem. Dette blir en reprise fra 1945. Tyskland er et møkkaland, vi banker dem med stil. 1-0-2-0 og det tredje er for 9. april. Se på ryggen, nå, se på ryggen. Det skuddet glemmer jeg aldri. For et skudd! Myggen skyter i mål. Nå skal vi endelig vinne Europa. Nå skal vi ta det på. Ikke en nasjon som vi ikke banker. Rød, hvit og blå. Nå skal vi endelig vinne Europa. Nå skal vi ta det på. Ikke en nasjon som vi ikke banker. Rød, hvit og blå. Nei, dette var over all forventning. Nei, fikkar Marie, hva sier du? For et fantastisk klokk. Oi. Man må virkelig ta seg hansen for moralen i dette landet. Ja, bongens er den. Bongens er den. Ja! Ja! Det var moro. Og denne kvelden vil nok bli feiret langt ut i de små timer. Oi, dette her er en festspill. Nå skal vi endelig vinne Europa. Nå skal vi få det på. Ikke en nasjon som vi ikke banker. Rød, hvit og blå. Nå skal vi endelig vinne Europa. Nå skal vi få det på. Ikke en nasjon som vi ikke banker. Rød, hvit og blå. Herre, sår du det? Herregud!